Da kommer vi tilbake igjen til en som dere faktisk hadde I den andre boka, tror jeg, før vi gikk over på denne her. Den heter Bjørnen sover. Den kan vi veldig godt melodien på, så den tar jeg bare kjapt igjennom her. Legg merke til fingrene. Jeg begynner med tommelen, og så... ingen kryssing av fingrene sånn. Hvis jeg hadde begynt med denne her for eksempel. Ja, det var et dårlig eksempel. Men hvis vi legger hendene klar sånn, og vi ser at det det vi skal bruke, så det enklest. Den ser dere her I F-nøkkellinja, så den ganske grei egentlig. Og vi har vel kanskje spilt med en slags grep på det før, men nå skal vi spille det sånn som det står, for at vi skal lære oss å spille det på en måte etter hvordan notene står. Og hvis dere ikke husker hva de heter, så må vi gå tilbake og pugge dem, sant? C, det rart, men F-nøkkelen den har andre plasser, så den C-en står på denne linja, og ikke... helt der nede, eller helt der oppe faktisk også da. Som på den linja. Her C-en her, og her C-en der. C-en står der. Og det en G. Og så det C, G, C. C, D, G, og C. C, G, C, G, C. Da prøver vi bare med jeg prøver med begge hender selvfølgelig, jeg har nødt til å spille den. Da prøver vi sånn. Nå tar jeg med bassen.